Det mange sider ved denne saken som man kunne kommentere. Et poeng som ikke nevnt, som jeg tror kan bety ganske mye for forurensning i byene, og det mangel på framkommelighet. Det ikke noe tvil om at biler som står i kø i seg selv mer forurensende enn biler som man kan kjøre på veien og komme fram. Jeg vil også peke på at i alle slike saker hvor man skal heve avgiften for å oppnå et mål, så finnes det et annet side ved det, og det næringssiden. Det å legge til rette, vi alle interessert i å legge til rette for næringslivets muligheter til å drive i dette landet, og det å ha framkommelighet på veiene våre viktig for næringslivet. Det ingen tvil om at vi alle ønsker at arbeidsreiser skal foretas kollektivt, sykkel eller gange. Det ikke noe tvil om at vi vil at bilene skal være utslippsvennlige og utslippsfrie, men vi skal huske på at det fortsatt vil være slik at godstransport vil foregå på hjul. Det vil fortsatt være slik at bussen vil være det viktigste kollektivtransportmiddelet også i byene, i de aller fleste i hvert fall. Selv i Oslo jo bussen en større transportbærer enn trikk og T-bane. Det vil fortsatt være slik at vi trenger at utenom arbeid til og fra arbeid, så vil privatbilen være et viktig element i vårt samfunn. Norge sånn. Vi ikke skrudd sammen til å kjøre kollektivt i alle ender og fasonger. Så det som viktig at vi da får gjort de andre tiltak, nemlig det her med at det skal være rasjonelt å kjøre kollektivt. Det skal være smart planlegging som gjør at vi reduserer det totale transportbehovet, både av nyttetransport og av arbeidstransport. Men vi må også være klar over at det må være de store byene har sine utfordringer, men det må være også hensyn til nabokommunen. Man må ha et system for omkjøringsmuligheter på dårlige dager. Man kan ikke sperre E6, man kan ikke sperre E18 med avgifter hvis transporten skal fram. Man nødt til å gjøre dette på en måte som gjør det mulig å kjøre rundt. Og hvis man ikke har det i mente, så vil man presse problemene ut på nabokommunenes dårlige fylkesveinett og kommunale veinett. Men det selvfølgelig, både Bergen og Oslo har muligheter allerede i dag, men som E6 og E18 gjennom Oslo fortsatt den viktigste veien for næringstransport fra nord til syd og fra øst til vest. Det må man ha i mente, og det kan ikke være slik at enkeltkommuner egenhendig kan avgiftsbelegge disse årene etter forgodtbefinnende. Men jeg deler selvfølgelig den oppfatningen. Nå har vi fått et nettverk av virkemidler til kommunene som gjør det i stand til at de kan styre dette i den grad de skal, og på en rasjonell måte. Men vi må også her kunne se helheten, og det viktig at det samarbeid mellom kommune, fylke og stat når man inntar slike virkemidler.